Hei og velkommen til V65-tipsene til søndagens løp her på Sørlandet Strapark. Rune Uppsahl er min side som vanlig, og omgangen, Rune, hvordan vurderer du den? Nei, det er noe åpne løp, og det kommer ut pausehester nå. Gode hester som har pause, som litt usikre på hvor står formessig, så utfordringer er det med løpene. Det er det, og da må vi jo spørre med en gang da, bankerbud og sånn i omgangen. Har det vært noen glassklare bankerbud å finne? Jeg har ikke helt klart å finne den sikre enda som vi skal ha på Sørlandsbanken, så der må det jobbes enda litt mer opp mot løpene og få enda mer informasjon for å være klar å si helt sikker på hva vi banker på Sørlandsbanken. Strålende, da har vi noe å kose oss med her ja også. Men det nærmeste du har kommet etter bankebudet, Rune, det er allikevel en hjemmehest som kommer ut i V65-innledningen. Ja, det er nummer 9 på Avodin. Hadde det vært et skjønnhetskonkurranse, så hadde det vært bankers hver dag, denne hesten. Det er en nydelig hest å se ut i banen. Og det er den feltets klart beste hest, men kommer ut etter pause. Første gang ut på sprint, og pausen har vel vært på 4 måneder, så det er noen usikkerhetsmoment, og det kan være verdi å jakte på at han ikke vinner første gangen. Absolutt, så fin ut i et rutineløp her for et par uker siden på Avodin, og kretsen rundt hesten virker i hvert fall godt fornøyd med oppladningen. Ja, og det, jeg tror fort at hesten vinner løpet, men vi får vurdere frem hvor bongen skal levere, som vi skal klare å finne frem noe annet. Vi skal over til omgangens lås, og den runde den finner du i V65s tredje avdeling. Ja, det er et løp der nummer 1 Wayne Brugger blir favoritt. Har vunnet 6 av 8 løp i år og imponert stort. Men har fått spor 1, og da er jeg litt usikker på hvor hesten havner. Han kan fort bli sidans fast i det løpet der, så vi velger å ta med Frode Hamre sin hest, Kent Abdinis. Det er jo en hest som har vært ute mot veldig gode hester i det siste, og er en klasse hest, så jeg tror det blir en lås på de to. Leverte et veldig bra løp i vindingløpet, blant annet Kent Genius, hvor han var fjerde fra tillegg, eller femte fra tillegg. Der gikk 13,5 siste runda ute i sporene på en snødekt bjerkebane, så det er klart at skulle det bli feil for seiershesten Wayne Brugger, så er nok Kent Genius første hesten til å ta over. Vi skal over til en spennende pausehest som kommer ut i V65s fjerde avdeling, og da skal vi ta dere tilbake noen måneder til kriteriekvalifiseringen på Bjerke travbane, hvor nummer 7 Gali Mo Galin var ute og møtte kamerater. Vi har drøy 500 meter igjen til mål, 27-3 igjen til første 1500. Med 4 tannkraft der fremme, 4 tannkraft bare tapt en gang. Ha bak seg 8 havlik, bak den 3 Gali Mo Galin, utenfor den 7 Mo Kjalve. 6 Velleksliter, 5 tester, 1 Tiril Oke. Deretter 2 BV Sture. Persson kjører det det går på den siste svingen. 4 Tannkraft har nærmest seg 8 Havlik. Utenfor den nummer 7 Mo Kjalve som gjør det bra. Stikker ned til 3 Gali Mo Galin. Deretter 1 Tiril Oke, 6 Vellek. Ytter oppløp 4 Tannkraft kommer først. 4 Tannkraft som har bak seg 8 Havlik. Sam utenfor seg har 7 Mo Kjalve. 4 Tannkraft fortsatt holder sin avstand til 7 Mo Kjalve og 8 Havlik som kjører om mer andre. 4 tannkraft går på sikkerhet, og det går mot seg sammen med Jan-Ola Persson, som sikter inn kriteriet. 4 tannkraft, finner foran 7 Mo Kjalve, og tar blikk videre også en tyr i loke. Som vi så på klippet, så feilet Gali Mo Galin sannsynligvis vekk en fjerdeplass mot hester som tannkraft, havblikk og så videre i kvalet til kriteriet der, og sannsynligvis også da en 27,5 tid, sånn cirka. Det blir spennende å se nå i ny regi. Ja, nå kommer ut i regi 2 Martin Mo, og da tror jeg den hesten er topp preppet til dette løpet, og da skal han egentlig bare blåse over de andre der. Med 27-10 inne med 40 000 i grunnlag, det er på hverdagsstravet, da det lukter seier. Men vi tror ikke også å si at det er en banker enda, før vi har fått siste informasjon fra kretsen rundt hesten. Ja, en V65-omgang må selvfølgelig ha noen ordentlig dype skrik, og det er akkurat det du har finnet, Rune, i form av en hest som kommer ut for en av Norges mest reiseglade amatører. Ja, nå har jeg virkelig fisket på dyp vann for å dra opp denne hesten her, og det er en hest som har startet over 60 ganger og aldri vunnet. Bare tilfeldigheter. Bare tilfeldigheter. Ja. Han har jo kostet meg dyrt, for den har jeg jakta på lenge. Men nå føler jeg at det virkelig er dags for at han kan ta det. Og da snakker vi om nummer 5 Drillrosa. Per Arvesen. Per Arvesen. Og hesten var ute på Momarken sist. Da ble han signert. Han var på vei fremover. Per Arvesen sier i intervjuet etterpå, neste gang vinner jeg.
Så da tar han på ordet og satser litt penger på den hesten denne gangen. Ja, så kjapt og så konsist kan det gjøres, Rune, og for dere som har lyst til å være med på Moroa og en andel her nede på Sørlandet, hva gjør man da? Da gjør man som vanlig, går inn på rikstoto.no, og på lagsiden, der ligger det andelen til rundt 100 kroner som mulig å kjøpe. Strålende, ta del i Sørlandsbongen du også og vær med på Moroa på søndag. Lykke til!